Det finns ett betydningsfullt samfunnshus för Trønderrocken. Det var kanske det den vart skapt och det är Folkets hus på Meldingsmoen I Namsskogan. Nu ska jag få träffa den som har varit allra mest upp på den scenen. Ta gott emot Elling Meldingsmoen. Jeg vil prate om. Jeg skal fortelle dere at jeg hører mye opp på den scenen. Jeg hører så mye opp på den scenen at nå har han plukket ned bit for bit og montert det på Rock City for Nassos. Ja, så nå... Så nå da, så skal jeg sitte der hver dag. Jeg skal Rock City der hver dag I så 10-2 som en sånn publikumsabstraksjon. Kan du fortelle? Jeg kan fortelle dere at det var mye folk. Det var så stappet med folk forstandig at du har ikke fått kile inn en røyskatt om du har spisset den I begge annen. Ja, hvor mye folk kunne være da? Det var så mye folk. Det var så stappet fullt, og det var sånn leven helt til det ble stilt. Det ble stilt? Når ble det stilt? Det ble stilt når jeg tok mikrofonen. Det har vært stilt. Ja, og sång, ja. Og sång, nei, sånn trenger vi til med. I ropt I da. Ja, ropt? Ja. Ja, var det de andre som spilte? Alle andre som spilte. Og det var noen som spilte. Herre min dag, det var en 50-60 stykker. 50 og 60? 50 og 60, men det var 110. 110 var jeg som spilte. Nei, nå må du slappe av, Elling. Det ikke plass til 110 stykker på scenen på Meldingsmoen. Opp på scenen? Ja. Kan det være så fryktelig vanskelig å skjønne det her? I satt alene opp på scenen og ropt, og de andre satt med de i salen og spilt. Du har aldri hørt om bingo.